De fleste som kommer til dette øyriket, kommer over Sotrabrua som stod ferdig i 1972. På Lille Sotra finner du Straume med Fjell Rådhus og Sartor Senter, det største handelssenteret i regionen. Her finnes også flere industribedrifter. Vi reiser videre over smale sund til Bildøy. Tar du av fra hovedveien, kan du finne idylliske steder som Brattholmen og Arefjordspollen. På vår vei til Øygarden kjører vi sørover til Fjell Gard, for så ta veien mot boligfeltet Halsverden og til Møvik. På øyene på vestsiden av Fjell finner du blant annet Algrøy. Øygarden består av mange øyer forbundet med bruer som denne over Rongesundet. Ønsker du å finne steder som vitner om livet her ute før i tiden, så legg turen til steder som Topp, Herdlevær med sitt restaurerte naustmiljø, eller til Hjelme med sin gamle kirke. Lengst nord på veien finner du Hellesøy. I regionen finner du flere museer, som Kystmuseet her i Ovågen. Reiser vi sørover, kommer vi til Sund kommune. Telavåg, med sin tragiske historie, finner du på vestsiden. Nordsjøfartsmuseet, med minner fra Englandsfarten under 2. verdenskrig, er verdt et besøk. Innsiden av øya ligger bygda Klokkarvik. Herfra går det en ferge både til øya Lerøy og over til fastlandet. Her ligger også en av de nyeste kirkene i regionen. Sund kirke ble innviet i 1997. Overalt vil du finne interessante og idylliske steder, hvor en også forsøker å ta vare på minnene om tidligere tider. Med havet som nærmeste nabo kommer våren tidlig. Ligger stedet lunt og skjermet mot nordavinden som her i Bogen, er våren ekstra tidlig ute. Thank you.
Den vakre kusimra er fylkesblomsten her i Hordaland. I mai samles folket til store høytidsdager. Her feirer vi 17. mai på Klokkarvik. Men ikke alle steder er det hornmusikk. Her på Glesvær er det i stedet sang når de går til Kausland kirke. Etterpå samles både barn og voksne til leker og andre aktiviteter. Og på slike fine dager som dette, er de naturligvis ute. Og mens folket holder sin fest, forbereder også naturen seg til sin store fest. Her ute legges det også stor vekt på at barn og unge får kunnskaper om kystnaturen og hvordan folket levde her før i tiden. Her er vi med en klasse fra Sund som lærer om ulike sjøplanter. Nå skal dere høre. Og da fant jeg masse søl på holmen rett ute her. Sånn som det her. Og den er som midt ute her. Andre, hvor jeg har alt med meg i skiftegler. Sånn. Hallo, det. Jeg skal være skikkelig sønt. Vanlig grøndøs, kan dere finne den? Inni sukkertak. Sjømannskap er også nyttig. Ikke minst for dem som lever så nært til sjøen. Kom igjen! Og litt konkurranse skader jo ikke. Sjøen og fiske er fortsatt en viktig næring her ute. Og du finner fortsatt mindre gardsbruk, gjerne helst med sauer, men også med annen produksjon. På Ulveset finner du til og med et gartneri med de vakreste roser. Etter hvert har handel og service vokst fram som den viktigste næringen. Sammen med ulike former for industri.
Andre viktige næringer er havbruk og fiskeindustri. Og i dag har regionen virksomheter som er helt sentrale i landets oljeproduksjon. Nå er det sommeren som er her. Sankthansfeiringen som her på Glesvær har lange tradisjoner. Sankthansbryllup er en av de. Det er ikke alltid at sjøen blir så varm, men muligheten for et friskt sjøbad i ren sjø er mange. Med sine fjorder og sund, holmer og skjær er øyriket som skapt for aktiviteter på sjøen. Det kan kanskje synes nakent og steinete her ute ved havet, men tro meg, her er det også rikt med blomster. Her i støa på Golten ligger små fredede buer omgitt av vakre blåklokker.
og i lange, lyse sommerkvelder ligger havet der og lokker en utpå. Nå skal vi få være med ut på havet for å dra garn. Notbingen gjøres klar for garnet. På fine dager som denne er det en flott tur, selv om arbeidet da også kan være tungt nok. Men når havet står i kok og bølgene fråder, da er det nok noe ganske annet. Få har vel betydd så mye for kystkulturen som trubaduren Johannes Kleppevik. Her åpner han Torgkvelden, et arrangement som minner oss om forbindelsene til torget i Bergen. Torget, torget, elsket av vivann og stril. Før i tiden var det båten som var det viktigste framkomstmiddelet både for folk, fe og varer. Derfor er båten også et viktig innslag når en skal minnes gamle dager. Og alltid har dansen vært en del av festen. Når folk samles til fest og moro. I løpet av sommeren gis det mange anledninger til å prøve fiskelykken. Her er vi på fiskefestival på Glesvær. Men nå er sommeren på hell, og det er høsten med alle sine farger som sakte nærmer seg.
Dagene blir kortere, og nettene kaldere. Den første snøen kan falle og dekke landet med sin rene, hvite kappe. Høsten og vinteren gir gjerne uvær og storm. Men også stille dager. Thank you.